Filmen åpner med 4 klipp som viser byen Bergen for å forsikre oss om at handlingene finner sted på Vestland, selv om nesten alle skuespillerne er østlandske. På områdekartet som blir brukt i søket har de hengt opp viktige ting som et bilde av jenten og en meny til nærmeste pizzashoppet. VM, vi fikk det opp hit fordi du var ansatt i barnevernet. Etterforskning, den greier vi funnet selv. Det er litt hovent å si at dere klarer dere selv når jenten fremdeles er savnet. Du som mistet jobben i barnevernet fra du banket opp i narko lenger. Det er meg, ja. De ber bare komme og bryte taushetsplikten sin for å hjelpe til i saken, men de misliker han etter at han banket opp i narko lenger når han jobbet i barnevernet. Jeg har kart og kompass, tusen hjertelig takk. Kom igjen, du vet at jeg kan. Hva du kan? Finn deg en utroskapssak, det er det du kan. Hamre roper at Varg er flink på utroskapssaker rett utenpå vinduet til Vibeke, som tilfeldigvis trenger hjelp med en utroskapssak. Han kom i drosje, gikk av ned i veien. Jeg liker ikke at han bestiller taxihylle fra min adresse. Så han låner bilen av og til. Hvor er bilen nå? Den står i garasjen neste morgen. Ok, Karsten har bil selv. Hadde ikke han en Defender på fjellet? Han hadde vel flere biler da. Men tar av og til drosje til Vibeke, så låner han bil hans for å komme seg hjem, men leverer han tilbake neste morgen. Men hvordan kommer han seg derfor etter å ha levert bil tilbake? Kan jeg hjelpe deg nå? Ja, jeg prøver å finne Karsten Aslaksen. Det går 10 minutter inn i filmen før vi ser første faktiske bergenser. Er det Kjell? Hva med? Har du prøvd han på mobil? Han svarer ikke. Nei, det er faktisk litt typisk. Hvor lenge har han vært på jobb da? Odin er kjempeflink og mistenkeliggjører seg selv. Hvorfor knuste du alle vinduer? Dette er et åsted. Og før det ble et åsted, så var det et ulykkested, og da er det helt normalt å prøve å redde de som er skadet. Isaksen sine handsker er av. Hvor skal du hen da? Ja. Nå er de på. Og nå er de av igjen. Varg har termosen i venstre hånd, og handskene i høyre. Nei, vent. Handskene og termosen i venstre... Ja. Her går Isaksen inn, men nå står han utenfor og somler igjen. Midt i all letingen etter datteren, så har de tid til å bytte dekk på bil. Så slipper de bli anklaget for unødvendig piggdekkbruk. Så ser du at her står det sommerdekk, og nå er det vinterdekk. Grunnen til at Camilla forsvant og hele denne historien oppstod, var at hun gikk ut av huset midt på natten for å legge seg i baksettet på bil og sove. Good cop, bad cop. Snok! Det er mye ekko i denne skogen til skog å være. Trygve går med solbriller i regnvær. Odin ba meg. Men det er ikke Odin som bestemmer her. Det er jeg. Ok, så alle avgjørelser går gjennom deg nå. Hvem som får se på produksjonen, hvem som jobber sent på torsdagen, hva dopapir dere skal kjøpe. Helvete er det du innbiller deg. Kom her og begynner å kjefte på meg. Jeg er sjefen din, Odin. Pappa har sagt at jeg skal være sjefen. Her svinger broen mot venstre, og her svinger broen mot høyre. Var det noe med? Vi driver med noe snusk, men du er ikke med i den topphemmelige klubben vår. Kim, trenger en tjeneste til av deg. Det er ikke vanskelig å være privat etterforsker når du har sånne kompiser. Det virker som at Hamre og Isaksen står helt fast uten hjelp fra Varg. Men å spore opp Varg koster de 1 kalori, og det er noe de bare gjør på gøy, sånn innimellom. Bånski! Gjør verden en stor tjeneste nå, så gå opp på rommet ditt! Varg blir bedt om å gå på rommet sitt. Jeg skjønner dere hvorfor jeg trekker meg tilbake. Hva? Jobbe fredag kveld! Jobbe fredag kveld? Jeg tror de fleste i det rommet her teknisk sett er på jobb. Når du knerter en fyr du ikke liker, så kan du sikkert komme unna med det. Men når du begynner på nummer 2, så er du nødt til å begynne å spørre deg selv. Er du en konsernleder, eller er du en seriemorder? Odin knepper jakken sin 2 ganger på rad for dramatisk effekt. De her skal sikkert virkelig skummel, men maskingevær, hva forventer de egentlig å møte på? Over. Oh yes. 200 liters pure silent. Oh ja, jeg så trodde de solgte vernebriller. Kom igjen da! Det virket et øyeblikk som at Varg hadde en plan, men tydeligvis hadde han ikke det. Andre! Superflaks at Varg fikk den konteineren med hull i, som også hadde en skarp kant til å kutte bakbindingen på. Trygve legger ikke merke til at Odin har vokst litt på den tiden han var i konteineren.
Det er vanskelig nok å få fart på disse dørene her, om ikke du skal klare å slå en mann i svime i tillegg. Jeg skjønner at Trygve er en bad guy her, men vi får tydelig se at han synes ikke noe av dette er særlig greit lenger. Og dere bare lar han gå inn og ta livet av seg. Kystvakten er nettopp brakt opp et skip som hadde veldig interessant last. Hvis de ble stoppet av kystvakten likevel, så lurer jeg på, hva var vitsen med alle de maskingeværene? Ja, politimester Hansen. Var det en god fest? Den egentlige meningen med filmen er at Bergens politi har svin på skogen. Det var det kun filmen som visste i 2007, men nå i 2017 så vet alle det. Hvor skal jeg kjøre dere? Når du lurer på om du skal si vær til oss, eller om hun kanskje går med på et lite narsj etter at du har reddet henne fra å bli drept, for du har tatt liv av en person i selvforsvar før dere så på person nummer to til selvmord.